Vanligvis brukes sløydsalen til undervisning, men nå produseres det viktig smittevernutstyr på byskolen i Sandefjord. For da en av lærerne fikk vite at skolens laserkutter kunne brukes til å produsere ansiktsskjermer, var det bare å sette i gang. Det er krise i forhold til smittevernutstyr i hele verden for øyeblikket. Så at vi kan bidra, det er forferdelig hyggelig. Da materialene var på plass, bestemte han seg for å spørre fire flyktninger som har vært i kommunen siden 2015 om hjelp til å montere visirene. Fordi jeg vet at de gjerne vil bidra og delta i samfunnet. Og de sa ja med en gang. Når vi kom til Norge, Frode hjelper oss. Og nå vi må hjelpe Frode og mennesker fra Norge. Jeg er veldig glad å komme hit for å hjelpe mennesker. Og det er veldig fint at alle mennesker hjelper hverandre på denne situasjonen. I første omgang skal gjengen levere rundt 300 masker som kommunen kan bruke der det er behov. Alle sier de er takknemlige for hjelpen de har fått i Norge, og at de er glade for å kunne bidra i det som er en vanskelig situasjon for mange. Jeg tror alle mennesker i hele verden må hjelpe hverandre, hjelpe mennesker som jobber i sykehus eller som lege, sykepleier, tannleger. Fordi de jobber så hardt og trenger litt støtte. Vi håper at vi kan støtte dem i denne krisetiden.